Hallo mine norsktalende venner, bare en oppsummering fra min siste video. EGR-ventilen på hentingen min var noe forbannet dritt, så jeg måtte bytte den ut. Først måtte jeg diagnostisere problemet. Jeg snudde tenningen 3 ganger, og bilen ga meg feil kode P0405. Dette betydde at noe var galt med at spenningsavløsningen gikk gjennom EGR-sensoren. Den vanligste løsningen for dette er å erstatte EGR-ventilen som har sensoren innebygd. Jeg kunne brukt mye krefter og tid på å rense karbonoppbyggingen inni ventilen, men delen er uansett 12 år gammel, så å bytte ut det virket som den beste tingen å gjøre. Ikke glem den harde tilbakestillingen på slutten, så bilen din vet du at har fikset den. Jeg lærte mye ved å gjøre det selv, og det har også gitt meg selvtilliten til å prøve det igjen hvis noe annet på bilen min går godt. Som kvinne tror jeg at jeg ubevisst trodde det ville være for vanskelig for meg å gjøre, men jeg tok veldig feil. Noe som er verdt å gjøre er vanskelig likevel, ikke sant?